I dagens utgave av Oliver Twists eventyr starter vi vår egen sightseeing-tur i London. Sightseeing-tur? Smart, tenker han meg. Dessverre får vi litt uvennlig konkurranse. Ingen kommer til å sitte på med den bøllen igjen. I dagens utgave av Oliver Twists eventyr. Er det trist, men Oliver han optimist. Ja, det både sant og vist. Hei, Oliver! Oliver Twist, sitt ned nå og se på sånn som sist. Hei, Oliver! For Oliver Twist og gjengen hans skjer en ting uten stans. Innom alle bor og byen den stor. Etter flere døgns jobbing på min hittil største oppfinnelse. Ja, det beviste at man kommer langt ved å være litt målbevisst. Ovnsrør. Ovnsrør. Springfjær. Fjærski. Og det var omtrent da at gutta også oppdaget hva litt målbevissthet kan gjøre. Slå den! Hva holder de på med? Kom igjen, gutter! Dette må vi undersøke! Sam, har du noen gang sett noe så vakkert i hele ditt liv? Ikke engang i drømme! Da aldri sett noe lignende! Hva holder dere på med? Hva er det som foregår, Feggen? Gutter! Akkurat tidsnok! Jeg skal nettopp til å demonstrere min siste oppfinnelse. Den hesteløse vogna. Hesteløs vogn? Det navnet holder aldri. Tullprat! Se, den drives kun av denne dampmaskinen. Hestekrefter blir gammeldags. Ingenting i farta. Unna vei, folkens! Dampskipet Feigen skal til byen. Dette er umulig. Jeg har sjekket alle detaljer. Dobbelt. Slapp av, Feigen. Det tar bare litt lengre tid, ikke sant? Enig. Det gjelder bare å stå på. Ja, rom ble ikke brent på en dag. Dodger, vi har vært her i over en time. Vi kommer aldri til å finne noen småpenger. Jeg fant noe! Master Charlie! Turister i farta! Glad jeg flytta meg. Yes! Tenk dere! De turistene kommer fra hele verden. Lurer på hvordan de finner fram i en så kjempediger by som London. Blir ikke lett. Finne frem i en så diger by som London. Oliver, du har gitt meg en idé. Vi starter egne sightseeing-turer i London. Jeg veit ikke helt, Dodge. Ja, jeg veit ikke helt, Dodge. Kom igjen, det blir kjempeenkelt. Ja, det blir kjempeenkelt. Bestem deg, da! Bestem deg, da! Dette blir tidenes mest lettjente penger, Oliver. Alt vi trenger å gjøre er å vise disse folka alt som vi kjenner fra før. Ok, vi gjør det! Er alle klare? Klar! La oss få disse turistene på kroken. Ja, særlig. Vi har ikke engang fiskestenger. Kom! Bli med elskverdige London Sightseeing på tur og se vår verdensberømte by slik du aldri har sett den før. Det stemmer, mine damer og herrer. Det er slutt på trøstesløs vandring med fortapte blikk. La våre høyt kvalifiserte guider vise dere London som dere vil se den, når dere ønsker det. Velkommen, folkens, til elskverdige London Sightseeing-tur. Hvis du ønsker å se mesterbygget Albert Hall eller Globe Teatret der Shakespeare nådde sitt mål, da har vi turen for deg, helt uten skrik og skrål. Vi skal se elven Thames, der rotter svømmer rundt som sild, eller Buckingham Palace
Thomas, hvis det er det du vil. Med vakter som har uniform med høye rare hatter til. Det er et spennende London sightseeingtur, og det er mye å se som vi har mer på lur. På lur! London er et utrolig sted med mange, mange meget britiske ting å se. Kanskje dronningen ber oss på te? Det er en dårlig tur hvis vi går glipp av Big Ben. Og hvis klokka de har stoppet, så får du stilten igjen. Og går vi tom for severdigheter, så snur vi rundt og ser på alt igjen. Det er elskverdige London sightseeingtur, og det er mye å se, så vi har mer på lur. På lur! London er et utrolig sted med mange meget, meget britiske ting å se. Elskverdige London sightseeingtur, elskverdige London sightseeingtur, og det er mye her å se, så vi har mye mer på lur. Takk for hjelpen med morgengymnastikken, kompis! Ingen årsak, Mr. Sykes. Det var en glede. Kom hit, kom hit, kom hit, London-turister. Det er god plass hos elskverdige London sightseeingtur. Den eneste sightseeingturen offisielt godkjent av selve dronningen. Sightseeing... Smart, tenkte jeg meg. Unnskyld, Mr. Sykes. Kan jeg gå nå? Vil du gå? Gå! Dette ser kanskje ut som et vanlig gatehjørne, mine damer og herrer. Men for over 100 år siden utkjempet hertugen av Windsor og jarlen av Essex sin berømte duell akkurat her. Den duell er ikke for meg. For meg også. Det er fordi de holdt den borte fra avisene. Så hvis alle bare bruker litt grann fantasi nå, så kan dere kanskje se denne berømte duellen rett foran dere. Jeg utfordrer deg til duell. Greit nok, så lenge vi får spisepause. Akkurat! Jeg er visst litt rask for deg. Å ja? Og det var akkurat her på Globeteatret at Shakespeares skuespill ble oppført for første gang. Jeg snakker om heftige ting som Hamlet, Kong Lear og det totalt klassiske Romeo og Julie. Romeo, Romeo, hvorfor er du... Klar, folkens? Om kun ett minutt slår Big Ben en ny time. Du hadde rett, Dodge. Turen vår er en suksess. Bare vent til alt riksen ruller inn. Vi blir styrtrike. Stig ombord i Sykes praktfulle sightseeing. Den beste i hele London by. Og hør på dette. Den første 100 av dere som blir med får gratis lunsj. Det er noe for meg. Ta det rolig, karer. De lojale kundene våre faller ikke for et sånt billig salgstriks. Faller ikke, hæ? Vær så god, folkens. Ekte Yorkshire pudding. Hjemmelaget av morra mi. På tide å bekjempe ild med ild. Er det ikke tryggere med vann? Jeg er overbevist om at alt oppfinnelsen trenger er litt hjelp. Er dere klare, jenter? Ja, klar til å bytte plass med deg. Da ødelegger mine perfekte falske fingernegler. Tullprat, dere er i ferd med å skrive historie. Ja vel. Sett i gang. Dytt i vei. Stå på, jenter. Legg litt hiv og høy i det. Hiv og høy? Du skal få hiv og høy. Ja, vi er fulle av hiv og høy, Skik. Ikke si et ord. Aller først på denne praktfulle
praktfulle sightseeingen vil jeg vise dere en av de mest fascinerende plassene i hele London. Bykloakken. Alle slags interessante ting oppholder seg her i kloakken. Jeg mener massevis av pest og... Ekte murstein fra Robin Hoods hjemmested. Og ekte murstein fra Robin Hoods hjemmested. Hæ? Her er de, folkens. De samme steinene som Robin Hood bygde hjemmestedet sitt med. Og en av disse stenene kan bli din helt gratis. Det eneste du behøver å gjøre er å melde deg på vår tur. Hei! Kom tilbake! Hvor skal dere hen da? Nå er det slutt for de bøllene! Jeg skal knuse hele businessen deres! Dodge, hva om de finner ut at vi tok steinene fra søppeldynga? Da løper vi, og det er fort! Mine damer og herrer, her er Buckingham Palace. Dere skal få oppleve noe så sjeldent som et ekte intervju med en ordentlig Buckingham Palace-vakt. Har du en fin dag, sir? Oi, det er litt av en hatt du har på deg. Står bra til fjeset ditt. Jeg lurte på om du kunne være så vennlig å fortelle disse menneskene hvordan det er å være vakt her på Buckingham Palace, ja. Ja, vel. Dere skjønner, folkens, vakter snakker ikke særlig høyt, fordi de er opplært til å være stille. Og dermed er vi ferdig med Buckingham Palace, folkens. Gikk de på den, tror du? Hold på hatene, folkens, for vi har en overraskelse på lager kun for dere. Dette brennsterke pepperet skulle krydre opp geitas hverdag. Oi, hva gjør han? Hva gjør han? Cirka 80 kilometer i timen! Ingen kommer til å sitte på med dem bølle der igjen. Gjør noe, Dodge! Jeg gjør noe! Jeg får panikk! Charlie, er du skadet? Nei, sulten. Vel, en ting er sikkert. Ingen kommer til å sitte på med oss igjen. Og hvem har lært dere å kjøre? Stig på, folkens, på en skikkelig tur. Nei. Vi likte den Alaska-turen. Nei, du kjører ned bratt bakke. Bratt bakke skal bli. Ha det! Jeg skal knuse businessen deres en gang for alle. For virkelig å kjenne London, så må dere bli kjent med innbyggerne. Tett på og personlig. Følg med nå. God ettermiddag, sir. Hallo! Mine kolleger og jeg representerer Bo med en Londoner-klubben. Og på grunn av deres ærebare rykte i nabolaget er du blitt valgt ut til å vise disse internasjonale gjestene ditt vakre hjem, så de kan oppleve realistiske londonere i et realistisk miljø. Selvsagt, kom bare inn, mine venner. Ja, det må jeg si, det blir storartet å begynne på en matbit. Mimsen, du får dekke på et par stykker ekstra til middag. Du store. Og så, da jeg ble ni. Nei, jeg lever ti, var jeg. Jeg ble ti. Fikk jeg min første jobb, og det var først da jeg lærte betydningen av ansvar. Dere skjønner, jeg var stuet på et passasjerskip. Eller var jeg passasjer på et stuetskip? Nå skal vi se om de pøblene klarer å konkurrere med businessen min. Unnskyld, men vi går og ser hvem det er som banker på døra. Ja, den sitter kanskje fast, så alle må hjelpe. Må jeg også? Ja. Nei! Hva skjedde? Enten så har en kampestein, eller så har Bill Sykes knust vogna vår. En kampestein gjør ikke så stor skade. Jøss, jeg visste ikke at geiter kunne fly.
Takk og bly, vognen er vrakket. Vi er ingen tyrer. Vognen er ikke vraka, eller hva, Karin? Nei da! Ikke vraka. Bare et par bulker, det er alt. Vi reparerer den raskt. Vil noen av dere være med på en skikkelig tur? Noe i veien, gutter? Skal dere ikke være med? Det er elskverdige Bill Sykes sightseeing-tur. Jeg blåser i hvordan vi gjør det. Vi skal ha tilbake kundene våre fra Sykes. Nettopp, ingen bølle ødelegger vår butikk. Riktig, og jeg vet hva jeg skal gjøre. Hva? Spørre dere hva vi skal gjøre. Jeg har det. Vi skal vise turistene noe de aldri har sett før. Skal bare dra til en skru til. Sånn. Nå kan jeg dra på tur. Musikk i mine ører. Jeg vil kjøre først. Nei, kongelige skal først. Ingenting kan stoppe meg nå. Hva er vitsen? Denne skrotauen vil aldri virke. Tullprat, Feigin, du får det nok til. Da, slike ting tar tid. Nei, jenter, det er like greit å innse det. Prosjektet er feilslått. Feilslått! Det er ikke feilslått. Du har skapt et kunstverk. Nancy, du kan ikke si noe som overbeviser meg om at dette er et kunstverk. Feigin! Feigin! Feigin, dette er et kunstverk. Syns du virkelig det? Klart vi gjør! Og et kunstverk burde deles med alle. Så kan ikke vi ta det med til byen og vise det fram? Ja, kan vi? Vise det fram? Jeg antar det. Det kan i hvert fall ikke brukes til noe annet. Supert! Der er det, folkens. Tower of London. Det minner meg liksom litt om hjemme. Særlig fangehøla. Sånn. La oss få dette showet på veien. Før vi går innenfor, må dere huske på én sak. Kom hit! Se den nye geniale oppfinnelsen til Londons egen professor Feigin. Den er forbløffende og fantastisk. Det er verdens første drømmedampvogn. Dem råtne, usle, talentløse bøllene! Ja da, det stemmer, folkens. Drømmedampvogna drives kun av denne dampmaskinen. Ingen hester trengs. Er veldig bra, veldig bra. La oss nå se den store oppfinnelsen i funksjon. Funksjon? Ja, jeg kommer til det litt senere. Jeg skal drive dere bøller bort fra denne planeten. Unnskyld, folkens. Hei, Dodge. Jeg tror du nettopp fant ut hvordan du får den til å gå. Jeg kunne ikke valgt et bedre tidspunkt. Dodge, du gjorde det igjen. Charlie, vil du... Dere tre er historie. Han nærmer seg. Dere slipper ikke unna denne gangen. Oliver, fortsett å styre med rattet. Ok, la ham stå igjen i støvet. Hei, hvor ble det av dere? Ingen slipper unna Bill Sykes. Gjett igjen, søppelånde. Hørte dere? Ingen slipper unna. Jeg skal slå kloa i dem bøllene, om det så er det siste jeg gjør. Feigin, du må fortsette å prøve. Det er ingen vits, jenter. Jeg burde ha visst at den fordømte innredningen aldri ville virke. Hei, Feigin! Se på dette, Feigin! Den virker! Oppfinnelsen virker! Jeg visste oppfinnelsen ville virke. Jeg visste det. Gutter, det er bare én ting jeg har glemt. Hva da? Bremsene!
som du kan se. Litt pågangsmot brakte gutten et godt stykke, faktisk. Så brakte det dem helt ut av byen.